Velkommen til tredje forelesning, kanskje. Ja. Og forrige uke var en veldig mjuk start, men jeg håper dere brukte den starten til å lage litt menyer, lage noen blokker, lage en sak, bli litt kjent med Drupal. For opplegg 2, som jeg la ut i natt, der skrur vi til. Så den skal vi gå gjennom etterpå. Men først skal jeg bare holde en liten forelesning, og så skal jeg gå gjennom omleggen, som sagt, og så skal jeg ha en liten demonstrasjon av litt mer installering. Det handler jo om det i begynnelsen, før vi har fått ting på plass. Så den forelesningen her, jeg blir sittende, så mikrofonen får med seg det som blir sagt. Det blir litt repetisjon av det som var sagt sist, og det gjør ingenting. Men denne uka her, og neste uke, vil for mange av dere være knallhard jobbing. Og noen gjør det veldig kjapt og greit, men det er faktisk de færreste. Så det vi skal innom i dag, det er å nevne igjen at det her ordet node, det må dere vite at betyr innhold. De fleste steder så står det faktisk innhold, og det er jo et ord som vi klarer å forholde oss til. Men noen steder så står det plutselig node, og da betyr det faktisk innhold. Det andre vi skal innom, det er Drupal-sti. Og det er rett og slett navnet på ei side, identifikatoren på ei side. Den dukker opp i nettadressen, eller det som noen kaller URL, altså adressefeltet i nettleseren. Og den brukes internt når vi skal lage aliaser for adresser, sånn at vi får fine adresser og så videre. Så Drupal-sti, det er noe dere må skjønne hva er, og klare å finne. Så har vi det som kalles taksonomi, eller vokabular, som rett og slett er tagging, som dere er veldig vant til, på grunn av Instagram og tilsvarende. Det skal vi faktisk bruke. Og hvis vi kombinerer det med at vi klarer å finne Drupal-stien for en tag, så kan vi lage menyer som lar brukerne navigere innholdet ditt i forhold til tagginga. Og det er én måte å organisere innhold på. Og det siste vi skal gjøre, eller vi skal prate så vidt om og vise, da, det er installasjon. Og nå har vi allerede installert Drupal, så da er det moduler vi skal installere. Og det er litt artig da at jeg i neste forelesning på en måte forteller hva en modul er. Men det er, vi kan jo si det kort i dag òg, at det er en pakke med programkode som gir ny funksjonalitet i Drupal. Enkelt og greit. Og det må da lastes opp på serveren. Så for å si det for siste gang, alt innhold utenom kommentarer kalles en node i Drupal. Det kan inneholde hva som helst. Fordi at en node er det samme som en innholdstype. Så dere kan lage en innholdstype som bare er et bilde, som rett og slett bare viser et bilde. Eller dere kan hoppe til eksempelet som jeg har brukt mange ganger allerede, med denne idrettsklubben som har spiller, trener, kamp, om klubben. Kanskje til den har et arkiv over utstyr, så du har en innholdstype som heter utstyr. Poenget er at det kan være hva som helst. Det kan være et bilde, det kan være en video, det kan være bare én tekststreng, det kan være masse. Men en node har altså en ID, og dermed så får du en Drupal-sti etter hvert. De som er veldig nerdete, IT-studenter, de vil kanskje lese så mye at de hører snakk om entiteter, som er et enda mer generelt begrep som omfatter noder og alt mulig annet av ting som du har i Drupal. Så en ting vi har i Drupal, det er brukere. En annen ting vi har, det er menyer. Og alle de her tingene, nodene og ting, kan vi kalle entiteter. Og nå kommer jeg ikke til å si det flere ganger i det kurset, men ikke bli skremt om dere ser det ordet. Det dukker opp av og til. Og så kommer det første Drupal-stien. Og det er den som da heter admin-content. Den er jo ikke så vanskelig å skjønne. Det er del av administrasjonssida. Og den viser innhold. Så da skal jeg bare gå dit.
Hva het han her? Skulle jeg gjerne ha logget i på forhånd, beklager det. Åja. Prøv en gang til da. Se der ja. Så content, det er det som ligger her oppe. Og hvis jeg klikker der, så dukker opp en side som viser innholdet mitt. Og så er poenget at den Drupal-stien, den skal da være lett å finne i adressefeltet. Så da går vi opp i adressefeltet, og så ser vi Q er lik node, firkantegn, overlay og masse graps her bortover. Men hvis vi ser nøye etter, så står det jo admin der og content der. Det der er veldig lite brukervennlig. Kan være enig i det? For det første så ødelegger det konseptet med Drupal-sti, og for det andre så kommer det til å ødelegge vanvittig for dere når dere skal kopiere nettadresser og bruke de. Og det vi ser der, det er en spesiell teknikk for å lage det som vi kaller et overlay, det vinduet som la seg over, som vi kan lukke der og komme tilbake. Jeg anbefaler alle sammen å slå av den driten. Nå sa jeg det høyt. Jeg skulle ikke det. Men slå av overlay, det skaper bare problemer. Så gå inn i modules. Dere kan gjøre det etterpå. Dere trenger ikke gjøre det akkurat nå. Men de som er logget inn kan jo gjøre det. Og så finner dere overlay. Der har dere modulen overlay. Så tar dere bort den haken der, som betyr at den er deaktivert. Og så scroller dere helt ned, og så lagrer dere. Det som skjer der er at det ser ikke så fancy ut. Det dukker ikke opp et sånt vindu over. Men du slipper at dere blir lurt av de nettadressene hele tiden. Så det å slå av og på moduler, det er da en tung operasjon, så av og til så henger det litt. Så hvis jeg for moros skyld gå på første siden igjen. Hvis jeg nå går på content. Det gikk veldig tregt akkurat nå. Nei, det gikk fint, ja. Se der, ja. Der har vi Drupal-stien. Og nå skal dere lære at det er det som kommer etter Q er lik. Q kan dere tenke på som query eller question. Som det man spør etter er den Drupal-stien som heter admin-content. Så når dere skal hvis en student spør, ja, men hvor finner jeg det her da? Så tar dere ikke og kopierer nettadressen til ditt nettsted, for den funker ikke for en medstudent. Men dere kopierer Drupal-stien, og så sier dere at, skriver dere en e-post, og så klipper dere ut det der etter Q er lik. Der finner dere det. Det er Drupal-stien. Hvis alle sammen klarer å gjøre det, så klarer vi å hjelpe hverandre, og i tillegg så har vi terminologi sånn som vi kan prate sammen. For hvis jeg kopierer hele den der og sender den til noen, så hjelper jo ikke det i det hele tatt, for det peker jo til min nettside. Derfor så snakker vi altså om Drupal-sti. Det som kommer etter Q er lik. Det spørsmålstegnet som dere også ser her, det betyr rett og slett at det er en dynamisk nettside, at man sender en spørring til nettsiden. Så derfor så er Q question eller queries. Nok om Drupal-stier. Så når jeg snakker om ting, så vil jeg ofte oppgi at Drupal-stien til den funksjonaliteten jeg snakker om er sånn som det der. Så nå vet dere at dere kan bare skrive Q er lik admin eller content, og så går det rett til det jeg snakker om. Så det er en liten start, men så blir det kjekt. Innholdstyper, content type på engelsk, snakket vi om sist. Det er to typer som kommer med Drupal som standard. Dere skal lage flere. Dere kan endre de som er der. Og hovedtypene er en grunnleggende side, basic page, som er statisk ting om oss, beskrivelse av styret, alt sånn her tørt og kjedelig greier, dukker ikke opp på første sida, men må lenkes til i en eller annen meny for at folk skal finne det. De valgene der, det er innstillinger på denne typen. Så hvis du vil at grunnleggende sider skal dukke opp
akkurat sånn som en nyhet på første sida, så er det bare å huke av det. Det kan vi vise etterpå, men jeg hopper over det akkurat nå. Og så har vi artikkel eller artikkel, som rett og slett er en nyhetsside. Som gjerne har et bilde og så en eller annen nyhet. Så de her modulene, de kan, som vi skal installere etterpå, og som vi skal høre mer om, de kan legge til flere sånne innholdstyper, men ofte så vil dere lage de sjøl. Det er litt av det som er vakkert med Drupal. Det viktigste med innholdstypene er det som man kaller felt, som altså er spesifikk informasjon om innholdstypen. Og i forrige gang så snakket jeg om spillere som har navn, posisjon på bana, en alder, hvor mange A-lagskamper, skostørrelse, hvem vet. Ikke sant? Og så til slutt da, så avslutter vi her med å fortelle at hvis du har lyst til å lese mer om det, så har du admin structure types her nede. Grunnen til at jeg oppgir Drupal-stien er at før dere er kjent i menyen, så er det ikke lett å finne der. Ikke sant? Det er en diger meny, hvordan skal vi finne tingene? Og da kan du skrive det der inn i stedet for i stien. Så det var nok en gang motivasjon for det. Kategorisering. Alt innhold kan merkes hvis vi vil. Eller vi kan la være. Så som standard så er denne article-typen, den har tagging, mens en grunnleggende side hadde vel det ikke. Det kan dere sjekke. Men det er rett og slett et felt da, som dere aktiverer. Og når dere gjør det, så sier dere fra hvilket vokabulær, eller ordforråd om du vil, som skal brukes. Så du kan tenke deg at du har lager et vokabulær som handler om posisjonene på banen. Om man er høyre eller venstre bek, keeper, angreper og sånn. Og så har du et vokabulær som handler om geografi. Molde, Ålesund, Kristiansund, som forteller hvor kampen er spilt. Så når det kommer en nyhet om en spiller, da, for eksempel, så kan du tagge det med posisjonen han spiller i og hvor kampen var. Og da kan man senere velge å navigere det her utifra for eksempel å lese alle kampreferat fra Kristiansund. Eller alle kampreferat som handler om høyrebeker. Poenget er at du har muligheten der. I oppliggende, enten det blir kanskje det neste, så skal dere gjøre det her manuelt. Og lage en meny basert på hvordan dere har kategorisert ting. Men det kan man da selvfølgelig gjøre automatisk. Det er jo litt av poenget da, for det er litt sånn kjedelig å gjøre det manuelt. Hvis vi skal slå opp for å finne det, admin, structure, taxonomy. Skriveprogram. Kan alle som lagde en side i forrige uke eller rekke opp ei hånd? Se her, ja. Kjempebra. Og da skrev dere jo i en tom boks. I alle fall hvis dere ikke har vært så ivrige at dere allerede har installert skriveprogram da. Da skrev dere en tom boks hvor dere måtte kunne HTML hvis det skulle bli noe kult. Hvis ikke så var det bare tekst. Pluss et bilde eventuelt hvis det var en nyhet. Og det må vi på en måte bli ferdig med. Vi må komme inn i 2000-tallet. Så derfor så skal vi installere skriveprogram. Det er mange muligheter i Drupal. Og det handler litt om smak og behag. Før pleide jeg å anbefale den som heter TinyMCI. Men nå har jeg gått over til å bruke CK-editor. Og det er litt fordi at det er den som brukes i Drupal 8, og litt fordi at det er et prosjekt som har litt mer moment, som man liker å si. Det er åpen kildekode her, så det er frivillige folk som jobber med det. Så man er avhengig av at folk faktisk har tid til det. Så det der er i hvert fall en veldig god modul. Og den modulen den gjør at du kan bruke skriveprogrammet som heter CK-editor. Og den editoren det er på en måte et program som kan brukes i mange forskjellige nettløsninger. Hvis dere følger nøye med, så vil dere se en brukt mange steder. Men nå skal vi altså bruke den i vår Drupal-installasjon. Det har jeg allerede laget en flott film på. Den ligger under videohjelp. Så det skal jeg ikke vise på forelesning. Hvis dere ser på videoen, tar det med ro, så går det helt fint. Men det er faktisk veldig, veldig lett å gjøre feil. Rett og slett for at du plasserer ting bittelitt feil. Men da er det fint at dere har Lars som dere kan plage, eller stille spørsmål på Facebook og sånne ting. Så det finnes, altså CK-editor er et veldig avansert skriveprogram. Det støtter
Nesten all funksjonalitet som Word. Du kan lage tabeller og sette inn og fjerne rader, og du kan legge inn flashfilmer og i det hele tatt gå og slå deg helt løs. Det finnes enklere program, og du kan konfigurere CK-editor til å være enkel. Du kan rett og slett bestemme hvilke knapper som skal vises, sånn som du er vant til i Word hvis du har klikka deg litt rundt. Det som vi gjerne liker, da, det er at det er litt enkelt å sette inn bilder og sånn òg. Og da må vi ha enda en modul. Og da bruker veldig mange den som heter IMCE. Som jeg jammen ikke husker hva jeg står for. Kan du gjette at I er for image eller noe sånt? Dere kan google mens jeg sitter og prater, så kan dere finne ut hva det står for. Det er ikke sikkert det står engang. Men når vi sånn om en uke, ja, om 2 uker har på en måte satt opp Drupal sånn som vi vil, da har vi fått et verktøy som er lett å bruke. Dere kunne fått en sånn ferdig, flott Drupal av meg, men jeg liker at dere opplever litt hvordan det er når man gjør ting fra scratch. Så derfor så sliter vi litt i begynnelsen. Roller snakka vi også om sist. Alle brukere er tildelt en rolle. Bortsett fra den aller første brukeren, den som heter User One. Eller som heter maintenance account når dere installerte Drupal. Den har ingen rolle. Eller den har alle roller. Fordi at user one, den kan gjøre akkurat som den vil, uavhengig av hva dere gjør. Men hvis dere oppretter andre brukere, så er det kjekt å gi dem en rolle. Og da er det som standard egentlig bare 2 roller. Det er en bruker som er innlogga. Eller en bruker som er administrator. Og da skjønner dere at en som er administrator bør ha masse rettigheter, og en som er innlogga bør ha litt mindre rettigheter. Og det går an å lage så mange roller man vil. Så når jeg lager nettstedet, så lager jeg alltid en rolle som heter redaktør. Det er en bruker som kan gjøre alt med innhold. Han kan slette og opprette og i det hele tatt gjøre hva han vil, men han kan ikke drive og administrere, slå moduler av og på. Det er sånn som administrator vil gjøre. I tillegg så har jeg da gjerne en skribent. Og skribent er en som får lov til å skrive sine egne saker. Han får kanskje til og med lov til å publisere de, men han får ikke lov til å endre andre folk sine saker eller slette andre folk sine saker. Det går også an å være litt strengere, at han ikke får lov til å publisere sitt eget innhold, at det må redaktøren gjøre også. Men det er en sånn avveining. Har dere et nettsted hvor det er bare deg, så holder du ikke på sånn som det her. Det er galskap. Men er du treff, f.eks., så bør du sette det opp på den måten. Ja. Jeg viste dere lista med rettigheter sist. Den var allerede stygglang. Og hver gang dere installerer en modul, så kommer det med en rettighet eller to til. Da fins det selvfølgelig en modul som gjør det lettere å navigere lista med rettigheter. Vi tar det litt etter hvert. Jeg gjentar én ting som jeg sa sist. At hvis du skal teste at ting fungerer, pass på å ha opp en nettleser hvor du ikke er logga inne. Fordi at hvis ikke, så for deg som bruker én, så virker det alltid. Så leverer du overleggeren, og så får du surt svar. Eller kanskje et koselig svar, jeg vet ikke, fra Lars om at nei, her er det ingenting som vises. Og så ser du i nettleseren din, ja, men her vises jo alt. Ja, det er fordi at du er innlogga. Så ta opp en nettleser til hvor du ikke er innlogga. Hvis du har lyst til å se på roller og sånne ting, så er det Admin People Permissions Roles. Nå begynner den Drupal-stien å bli så lang at det kanskje er på tide å vite hvor det er i menyen. Men det er i hvert fall det Drupal-stien er. Administrasjonsmenyen. Den ser Nei, skal vi se. Den har vi jo her oppe. Dashboard, content, structure, appearance, people, modules, configuration, reports og help. Det her får vi på norsk etter hvert, hvis dere vil, altså. Ja. Og det som er vanskelig, er selvfølgelig å vite hva som ligger bak de knappene. Og sånn som menyen er i utgangspunktet, så må du jo klikke på knappen for å se. Så hvis du går inn på structure, så ser du ikke hva som er der før du kommer til neste side. Og så må du jo inn på content types for å se hva som er der. Og så har du kommet til article hvor du skulle endre et eller annet. Og det var 1, 2, 3, 4 klikk. Ikke bare var det 4 klikk, men det var 4 sidevisninger. Usannsynlig tregt. Så det skal vi fikse i dag. Og noen har fiksa det allerede, vet jeg. For det fins en modul for det. Nei, men det tar for lang tid. Så
Så vi skal ha selvfølgelig ha en dynamisk administrasjonsmeny som folder seg fint ut, så dere kan navigere rett til den siden dere skal. Ett klikk. En sidevisning. Men poenget er at det her er måten dere finner ting og tang. Det her er dashboardet forresten. Det er noe som dere kan tilpasse selv. Den funksjonaliteten som dere bruker oftest, det kan dere legge til. Og her er det customize, altså tilpass dashboard. Jeg pleier som regel bare å slå det av, men det er fordi at jeg vet hvor ting er. Men hvis du ikke vet hvor ting er, og det er noe du likevel bruker ofte, så kan det være fint å dra det inn her på dashboardet. Her ser du at det som er som standard er det siste innholdet som er lagd, og så hvem som finnes av nye brukere, og så et søkefelt. Men her kan du legge til siste kommentarer, for eksempel, eller du kan legge til liste over moduler, eller på en måte de tingene du bruker oftest. Ok. Og det du bruker aller, aller, aller oftest, det kan du ha her i shortcut-menyen. Som jeg heller ikke bruker, for jeg vet hvor ting er. Men poenget mitt er bare at det går an å tilpasse deg, sånn så det blir et effektivt verktøy. Nei, det var dit vi skulle. Det som er litt viktig, nok en gang, hvis du er logget inn som bruker 1, så har du tilgang til absolutt alt. En vanlig bruker som er innlogget har tilgang til mye, mye mindre, og dermed så ser menyen hans mindre ut også. Det betyr altså at menyen tilpasser seg rollene som er innlogget, og det er jo fint, for det hadde vært veldig irriterende for en person å klikke på 10 ting i menyen og få beskjed at no access, eller access denied. Men det er nok en gang når du snakker med folk, så husk på at ting kan se forskjellig ut. Så rask tilgang til menypunkter, funksjonalitet er veldig viktig, og det skal vi som sagt løse i dag. Og nå tror jeg... Nei, det var et par sider til, gitt. Dette skal jeg gjøre som demo etterpå. Installasjon av moduler. Tre muligheter. Og dette er litt viktig, det står ikke noe spesielt sted. Den måten jeg anbefaler at dere gjør det på, for dere som ikke er IT-studenter eller er vant til kommandolinja, er å gjøre det via Drupal-nettsida di. Altså du trenger ikke bruke FileZilla eller noe sånt, du gjør det rett og slett via Drupal, som indirekte er via FTP. Hvis du gjør det der, så må du passe på at det skjer over HTTPS, altså at det er en kryptert forbindelse. Dette er faktisk ekstremt viktig, fordi at hvis du bruker den løsningen, og du ikke har en kryptert forbindelse, så går altså feidepassordet ditt ukryptert, altså i klar tekst, som å sende et postkort på det nettverket du sitter på. Hvis du da i tillegg er på et åpent nettverk et eller annet sted, så er det rett og slett som bare skriver det på tavla. Så derfor, hvis dere bruker metode 1, som jeg skal vise, pass på at dere samtidig er inne på en kryptert forbindelse. Det skal jeg vise dere. Det er en hengelåsen i adressefelt og sånt som jeg hørte om før. Og Facebook og Google, alle de bruker det jo som standard. Og serveren vår, Home, støtter det også. Så et alternativ er selvfølgelig å bruke kryptert hele tiden. Lage et bokmerke til den krypterte lenka, og så ferdig med det. Men bare, det er viktig altså. For feidepassordet deres, det er ikke til å tulle med. Ja, nok om det. Mulighet 2, det er å bruke FTP. Altså FileZilla, og laste opp på samme måte som dere installerte Drupal på sett og vis. Det er litt manuelt, fordi at du må pakke ut filene først, og så må du passe på at du gjør det riktig, det er alltid noen som gjør det feil, og så må du laste det inn på riktig plass, så sannsynligheten for å gjøre noe feil er mye, mye større der, men sikkerheten er alltid god, fordi at når du bruker FileZilla, så har dere satt opp den til å bruke SFTP. Så for en som er paranoid, sånn som jeg er litt da, så bruker man alternativ 2. Men det er tungvint. Alternativ 3, det er det jeg nevnte sist. Drush, Drupal Shell. Og i den sammenhengen her, så er det så overlegent, så vanvittig fantastisk bra, at alle som har tenkt å jobbe med Drupal, sånn, og ordentlig, og ikke er redd for en kommandolinje, bør prøve det. Så det Drush gjør, det er at når du bruker den for å installere, så vil den sjekke alle avhengigheter, så vil den laste den alt sammen, og så kan du etterpå bare si at jeg vil slå det på, så er du ferdig. To kommandoer på linja. Ferdig. Hvis de andre der er mange steg. Ja. Har du noen video på hvordan
Jeg har i hvert fall en lang video på bruk av det. Når det gjelder å sette det opp, så er det egentlig ikke noe å sette opp. Det er allerede på serveren. Men det som er bøygen for en del, da, det er at du må bruke Putty for å komme deg inn på home. Og når du er inne, så kan du bare skrive drush. Og det er alt klart. Så det er ikke noe. Så når jeg viser noe etterpå, så gjør du egentlig akkurat det samme. Ja. Men veldig mange vil være på punkt én, som er sånn ikke så veldig vanskelig. Bare usikkert hvis dere glemmer HTTPS. Ting å gjøre videre. Slå av modulen overlay, sånn som jeg nettopp gjorde, fordi at den skaper adresser som er umulig for dere å forholde seg til. Og det her har jeg lært etter å ha holdt kurset noen ganger, at det er det første dere bør gjøre. Hvis ikke, så bare roter dere det til. Det andre vi skal gjøre, det er eller dere, da. Gjøre obligatorisk oppgave to. Så den skal jeg ta opp og bare vise dere. Og så, hvis man etter at man har holder på med obligatorisk oppgave to, ja, faktisk har litt tid eller vil slappe av litt og sånn, så er det lov til å gå inn sitebuilding-guiden som ligger på drupal.org, hvor det står masse. Og det er ikke alt som er velorganisert osv. Det er tross alt frivillige som skriver det her. Men det står mange tips der. Så i tillegg til å google som tullinger, så er det lov til å faktisk prøve å lese strukturert dokumentasjon òg. Så da skal vi ta og se så vidt på oblingen. Ja, så oblingen ligger allerede i fronter med direkte lenke til oppgaven. Den ligger også da i bloggen. Der har vi den. Skal vi scrolle litt opp? En til. Ok, så det første dere skal gjøre, det er at nå må dere faktisk bestemme dere for hva dere skal holde på med. Og det skal dere rapportere til meg. Fordi at jeg har erfaring, jeg og Lars, med hva som funker og ikke funker. Det betyr at hvis dere foreslår noe som jeg syns er en dårlig idé, så kommer ikke jeg til å legge ned veto, men jeg vil prøve å veilede dere til å gjøre noe annet. Dere skal tross alt holde på med det her hele semesteret og produsere innhold, og dere skal prøve å ha det sånn semigøy. Så skal dere lage en første ordentlig side i Drupal. Skal vi se. Så nå er jeg her oppe. Og det den skal gjøre, det er å skal faktisk beskrive det interesseområdet som dere har valgt. Så skal dere skrive om treff, så må dere si litt om treff. At det er Moldes beste allidrettslag, og at de er kjempestore, og at du er trener der, eller oppmann, eller gudene veit. Litt. Og til slutt da hvorfor du valgte å lage det. Jeg vil rett og slett vite hvorfor. Er det fordi at du er trener i treff? Eller er det fordi at du syns hjemmesida til treff er dårlig? Eller er det fordi at du har en unge der? Altså, jeg er interessert, og det handler litt om at dere skal være reflektert. Ikke sant? Så derfor så spør vi om det. Ja, det må skrives inn, rett og slett. Men på nettstedet. Vi leverer ikke noen Word-filer eller noe sånt. Så skal vi gjøre noe litt rart. Vi skal beskrive informasjonsarkitektur. Det har jeg tidligere holdt et helt kurs i. Men det skal vi ikke gjøre nå. Men det ligger en kort beskrivelse av det under dokumenter og sånn. Men akkurat nå så skal vi se på en veldig begrensa del av informasjonsarkitektur. Det er at dere skal finne ut, og det vet dere egentlig allerede nå, hva slags innhold skal dere ha? Og i Drupal-terminologi så er det hva slags innholdstyper skal dere ha? Så for å gjenta en siste gang, skriver du om treff, så har du en innholdstype som heter spiller, og en som heter nyhet, og kanskje en som heter lag, og så videre. Men nok en gang, det her må dere tenke over. Hvis ikke, så gjør dere ikke en god jobb, rett og slett. Og så kommer en ting som er litt vanskelig. Det er hvordan vil du kategorisere innholdet ditt? Og av og til så er det ikke bare litt vanskelig, det kan være ja, kjempevanskelig. Men for å holde meg til treff, da kunne jeg f.eks. tenkt meg å kategorisere alle kampreferat geografisk. Ikke sant? Hvor har kampen vært spilt? Jeg kunne tenkt meg kategorisert lag etter alder. Så alle tingene jeg lagde, var definerte aldersgrupper.
eller klassetrinn, eller hva når man har på det her. Minigutt og store gutter og gudene vet. Men det der er ikke lett. For noen bedrifter eller sånn, så er det ikke klart hva som på en måte er kategoriene. På Høgskolen i Molde for eksempel, hva er kategoriene der? Jo, det er kanskje punkten i hovedmenyen. Forskning, undervisning. Ja, hva mer er det? Husker ikke farta. Men prøv å tenk, fordi at vi skal bruke det videre. Og så kommer da oppfølgingsspørsmålet som henger fryktelig tett sammen med kategorisering. Hvilke menyer vil du ha? Og for Høgskolen i Molde så er det en 1-to-1 korrespondanse der. Kategorien forskning har et menypunkt forskning. Kategorien undervisning har et menypunkt undervisning. Det er ikke sikkert at dere vil ha. Men det er nok et spørsmål som handler litt om hvordan vil du presentere innholdet ditt. Og det her svarer dere på, og så kan dere garantere at nettstedet blir ikke seende ut sånn. Men det handler om at dere skal tenke på det her. Ok, så det der er altså to sider som dere må skrive. En om liksom prosjektet, og en om innholdet på prosjektet. Selvfølgelig ikke lett så tidlig, men dere får 2 uker på det, akkurat denne overliggen. Så skal dere installere 2 moduler. Administration menu, og det er den som løser det problemet med å slippe å klikke så mange ganger. Og så skal dere installere en modul som er enda kulere, som heter Coffee. Og dere som er vant til Mac, dere har den her, hva heter den igjen? Det søkevinduet som spretter opp, hvor dere kan søke etter all funksjonalitet og programmet på Mac. Hva heter den? Edward? Nei, den er sånn. Nei, ikke Spotlight, for den søker i filer. Den har et eget navn. Det er ikke sikkert alle brukeren. Men den er i hvert fall veldig hendig. Vi skal vise den nå. Da slipper du å bruke musa og greier. Da trykker du bare alt det, og så får du opp et søkefelt, og så går du rett til det du har. Og det handler om å være effektiv. Altså, Drupal er litt sånn tung, så hvis du skal ha mange sidevisninger for å finne frem, så blir vi lei. Og så til slutt da, så skal dere faktisk, er dere tvunget til å installere et skriveprogram. Som sagt, det har jeg laget en videohjelp på allerede. Og da er det sånn i det kurset her, siden det ikke er eksamen, at de tingene som står i obligen, de må gjøres. Og for å bare ta et eksempel, det her er det da 2 uker på. Frista er til tirsdag 10. februar. Det betyr at det er 8 labtimer frem til da. Dere kan selvfølgelig velge å gå på ingen av de. Men hvis dere gjør det, så bør dere faktisk ha fått i obligen. For det er en forventning om at obligen skal være gjort, og alt. Ja, det var formaninger igjen. Jeg hadde mange av de på første forelesning, men nå skal jeg ikke ta flere i dag. Men ingen eksamen betyr at presset og kravet underveis er hardere. Og kanskje denne obligen kan bli en liten bøyg. Ja, så hva skal vi gjøre nå? Nå skal vi sjekke klokka. Da har vi litt lite tid, men det holder. Så det første jeg vil, det er å installere administration menu for å slippe 14 klikk. Ok, hvordan finner du de her modulene du skal installere? Vanligvis så er det enklest å skrive Drupal, altså gå på Google da, eller favorittsøkemotoren din. Drupal, og så navnet på modulen. Drupal administration menu, så kommer du på rett plass. Men ofte så vil jeg være snill, og så vil jeg i overliggende gi dere lenka direkte dit. Så her har vi administration menu, her kan dere lese om den bla bla bla. Men vi skal altså installere den. Så da går vi til modules. Install new module. Og da skal vi bruke det første valget, install from a URL. Som rett og slett er adressen til den fila som vi skal bruke. Og da er det bare å gå her. Og da er det som regel helt nederst. Og da er det bare én ting vi kan gjøre feil, og det er å glemme. Nei, vi kan gjøre 2 ting feil. Vi kan glemme hvilken versjon av Drupal vi har. Dere har Drupal 7, ok? 7. Så det betyr at vi skal bruke den første her. Og det andre er at når vi skal installere på den måten her, så bruker dere tar
punktum gz. Dere behøver ikke vite hva det betyr en gang, men det er den dere skal bruke. Og så er det høyreklikk. Copy link address, eller shortcut, eller hva nå det er i nettleseren din. Og så er det gå tilbake her. Og så er det sånn som det her. Og nå ser dere at dere blir advart. Warning! You are not using an encrypted connection, so your password will be sent in plain text. Det betyr at vi har glemt å være på HTTPS. Ok? Hvis dere får den der advarselen, så må dere gjerne fortsette, men det betyr altså at feidepassordet ditt i høy grad kan bli plukket opp. Så da skriver vi bare HTTPS foran. Og da får vi beskjed om at du har ikke noe tilgang lenger, og det er fordi at da må vi logge inn på nytt. For det er en, ja, det heter en cookie, men det er en cookie for HTTP og en cookie for HTTPS. Så du kan ikke logge inn begge stedene samtidig. Så da må vi logge inn på nytt. Så det var da jeg bare mente at kanskje dere bare skal bokmerke den her lenka som har med HTTPS, og så slipper dere å tenke noe mer på det, og alt sammen skjer på HTTPS. Jeg vet ikke. Gjør som dere vil. Og når du er inne nå, så ser dere den her hengelåsen her oppe, ok? Den som dere også ser på Google og Facebook og sånne ting. Men dere, når vi nå går til igjen da, til modules, og vi går til install new module, og så går vi og kopierer den lenka igjen da, hvis vi hadde glemt det. Og når vi nå klikker install, så får vi ingen sånn advarsel. Ser dere? Advarselen er borte. Og så får vi, her har vi noe valg da. FTP og SSH. Da skal dere bruke FTP. Hvis dere hadde brukt SSH, så hadde det faktisk ikke vært så viktig å bruke HTTPS. Så hva bruker dere her? Jo, her er det nok en gang studentnummer og feidepassordet. IB101 foran her. Og passordet, det husker jeg ikke. Og da skjer det der. Ferdig. Så nå har vi installert den. Og som det står her, neste steg er enten å installere flere ting, eller faktisk aktivere modulen. Og det vil jeg jo anbefale, for en modul som er installert, den gjør ingenting før du har aktivert den. Så da er det å finne den her, og inntil dere har installert en modul som gjør det litt lettere å finne frem, så er kanskje det enkleste å bare bruke et vanlig tekstsøk. Ctrl F, admini, Administration menu, som jeg ikke fant, for at jeg klarte å skrive feil. Og der har vi den her nede, og da er spørsmålet, hvilke skal vi slå på? Og da kan dere la være å slå på Development Tools, og ja, mange liker den her toolbar-style, så la oss bare hukke av den. Og så vil dere se noe som er litt bra med Drupal. Det er at den sjekker avhengigheter. Så denne toolbar-stylen, den krever også at den andre menyen, andre modulen er aktivert, og så videre. Og den foreslår det for oss, og da kan vi si bare ja. Og hva var poenget med det her? Jo, det er at når dere slår på ting, så er det nok å aktivere det dere vil ha, og så vil Drupal aktivere resten av det dere trenger. Det er ikke sånn at dere trenger å ha 14 kryss nedover, bare huk av akkurat den modulen dere skal slå på. Å installere moduler, det er tungt, så da, det kan ta 30 sekunder eller et minutt. Eller to. Særlig hvis alle sammen gjør det samtidig. Og da kan vi jo sitte og tørreprate litt mens vi venter. Ok.
Ser du en forskjell? Ja, vi har fått to adresser sånne oppe der. Ja, det er jo ikke så veldig bra. Men hvis vi tar musa opp nå, så kjører vi opp til structure. Den skjedde det ikke noe på, men den? Se her. Her kommer det jo frem noe magisk. Vi kan gå helt ned til filsetting på image. Et klikk istedenfor åtte. Så det vi gjerne gjør da, når vi har installert administration menu, det er at vi blir gærne av å ha to stykk der oppe. Det betyr at vi må slå av noe. Så la oss gjøre det. Vi må rett og slett slå av den toolbaren som er standard. Så nå skal jeg ikke søke, nå skal jeg bare scrolle nedover til jeg finner den. Det er sortert alfabetisk. Så der har vi toolbar. Det er den vanlige. Den trenger vi ikke lenger. Da tar vi bare bort den. Hvis du ikke trenger denne shortcut-greia, så kan du ta av den nå. Men den skal jeg ha på sånn som dere er vant til å se den. Men alle de her tingene kan man slå av. Jeg tror til og med dashboards her oppe, som jeg snakka om. Der er den. Den kan du også slå av hvis ikke du trenger det. Og det er et tips. De tingene dere ikke bruker, slå det av. Da går det fortere. Det er mindre graps på skjermen. Og i det hele tatt, det blir en kjekkere opplevelse. Men nå skal jeg bare få bort den der doble der oppe, fordi at det gjør meg for meg gæren. Der. Ok, så nå har vi én der oppe. Og den fungerer sånn som den skal. Vi kan navigere fort og greit. Og som standard så henger den der oppe, ser dere. Som også er litt kjekt. Den forsvinner ikke når dere scroller. Jeg skal vise dere én ting til med modullista. På hver eneste modul som har noe til dere, så er det hjelp hvis det kommer med dokumentasjon. Det er lenke til rettigheter og konfigurering, altså tilpassing. Så hvis dere har denne administrasjonsmenyen, så kan dere gå på configure, og så kan dere fortelle. Her er det allerede valgt 'Keep menu at top of page'. Hvis du syns det var irriterende fordi at det tar plass fra sida di, så kan du slå det av osv. osv. Nå skal jeg installere en gang med drush, bare for å se hvordan det er. Og så skal jeg gjøre den tyngste varianten som er med FTP, fordi at da kan de som trenger å gå klokka 10, de kan gå. For den varianten med å gjøre det med FTP, den er tungvint, altså. Den vi gjorde nå med via Drupal-grensesnittet, det er essensielt å kopiere en lenke og lime den inn. Install. Og de som har prøvd WordPress, de vet at der er det enda bedre, ikke sant? Men det her er en avveining mellom sikkerhet, som da Drupal har valgt å være sikker, men gjør det litt mer tungvint. Så kan man krangle om det så mye man vil. Så hvis vi bruker drush, da er verktøy å bruke Putty, som rett og slett er en SSH-klient som lar deg logge inn. Ja. Du skriver navnet på serveren, som fortsatt er home. Og så studentnummeret ditt. Så han her heter han IB101. Passordet husker jeg fortsatt ikke. Sånn. Nå er vi inne. Sånn som vanlig så må jeg skru opp litt sånn som dere ser. Eller jeg ser. 16 og bold. Og så skal vi ta og gjøre sånn. Apply. Greit. Så hvis vi bare skriver drush med en gang, så vil den liste ut alle kommandoene. En kommando som er litt grei å skrive, er drush status, bare for å se hva er tilstanden. Og da ser vi at jo da. Litt forskjellige greier, og det står versjonen av drush og sånn, men det står ingenting om Drupal. Og det er jo rett og slett for at hvis det skal virke, så må du være i den mappa hvor Drupal er installert. Og det var i HTML-mappa, og mange av dere har brukt det navnet der. Bare beholdt Drupal-7. Det bør vi også endre, forresten. Det skal jeg endre etterpå. La oss holde oss til det her akkurat nå. Så nå er vi i den mappa. Hvis jeg skriver drush
status nå, så får vi opp mye mer. Ok, så her kjører jeg Drupal 734. Det står database, passordet mitt, at ting er i orden. Det står hvor det ligger, og hvor konfigurasjonen er, og så videre. Men det vi skulle installere, det var Coffee-modulen. Drush. Download. Og så bare navnet på modulen. Ta-ta! Så for de av dere som tør å gjøre det her, det der var altså samme som vi gjorde med administration menu og sto og hang og ventet. Og så må du selvfølgelig huske på å slå den på, og da er det enable. Og så spør den selvfølgelig. Og så hvis den her hadde trengt flere moduler, så hadde den lastet den alle sammen. Den hadde ikke bare slått de på for deg, den lastet faktisk ned hele rukla. Så når dere skal installere Views senere, så er det to tastetrykk her, og det er 14 operasjoner manuelt. Nei, ikke 14 da, 4. Så det eneste ulempe er at det tar like lang tid da. Altså det må prosessere det her, men Coffee er ikke så stor modul. Så hvordan funker det her greiene da? Da får vi gå tilbake i siden vår her. Vi kan gå til foran. Hvis det virker noe, så trykker du Alt det. Alt og det samtidig. Da kommer du opp til søkefeltet, og hva har du lyst til å gjøre? Jo, add content for eksempel. Tarp. Eller, kanskje var ikke det vi skulle gjøre, vi skulle install new module. Eller vi skal se på, nei, det heter people, heter det. Og så videre, og så videre. Dere skjønner poenget. Ok, det er litt rart, men vi går på et IT-kurs. Jeg låter å strekke seg litt for å prøve nye ting. Dette er selvfølgelig det samme som når dere sitter i Windows, så går dere ikke ned og klikker på den, og så klikker dere All Programs. Dere legger merke til at søkefeltet er der nede, ikke sant? Og så skriver dere FileZilla for å starte FileZilla. Det handler litt om å bli kjent med verktøyet vi bruker. Så det skal vi gjøre i Drupal. Så derfor så skal alle installere Coffee. Om de da faktisk klarer å trykke alt det for å få opp den boksen, det får vi nå se på. For Mac så er det en annen tastekombinasjon. Det står faktisk, hvis du klikker der, så står det her at alt det på Windows, og et eller annet sted så står det på Mac her også, bla bla bla. Kanskje til og med er den samme knappen? Gudene vet. Dere som har Mac må prøve. Så nå kan de som har lyst til å ta en kaffepause eller noe, gjøre det, men jeg skal vise altså den aller mest tungvinte måten å installere på, bare sånn som vi har sett det. Så da skal vi gjøre det helt til slutt. Da skal vi installere en modul som heter Localization Update. Det den gjør er rett og slett å installere språk for oss, eller oversettelsene. Og det den fine med den, det er at den henter de nyeste utgavene hele tiden. Og nå er det sånn at jeg faktisk vet hva den heter. LTN. Ja, det er litt, hva står LTN for? Det står for localization. Det er 10 bokstaver, det er L først og N til slutt, så gidder man ikke skrive noe mer. Update. Så den modulen skal vi installere. Så nå skal vi gjøre det på den mest tungvinte måten. Så vi skal save link as. Vi kan godt gå til downloads. Ferdig. Og grunnen til at jeg, nå er det noen som lurer på, hvorfor tar jeg ikke dobbeltklikker på den og så videre, for det funker jo alltid når du installerer et program. Hvis du gjør det nå, så blir utpakkingen litt rar. Så nå skal vi åpne den mappa hvor den ligger. Der ligger den. Så høyreklikker vi. Og avhengig av hvilken kompresjonsverktøy dere har, så dukker det opp valg. Pakk ut. Og da kommer det en ny mappe. Og det er litt avhengig av hvilket verktøy dere har brukt, så dukker det opp enda en fil, som vi da kan pakke ut. Hvis dere hadde valgt zip-fila den gangen her, så hadde dere sluppet det. Men nå har vi kommet til at vi har en mappe som ikke har noe sånn vedheng, som ikke er komprimert.
Og så når vi går inn i den, så ser vi at navnet har kommet enda en gang til. Hvis vi går inn i den, så kommer vi plutselig til masse filer. Da skal vi gå et hakk tilbake. Det er den mappa der vi skal laste opp. Vi skal ikke laste opp den som viser det her. Vi skal laste opp den mappa som inneholder masse rart. Og hva gjør vi da? Jo, da går vi i FileZilla. Sånn. Og så husker vi at vi hadde installert i Home, Drupal. Og så må vi vite hvor moduler går. Og hvis dere hadde lest pensum her, nei, vi skal ikke oppdatere akkurat nå. Hvis dere leser, det står i pensum hvordan du skal gjøre det her, men det er i Sites, All, Modules, og det er ditt. Den vanligste feilen som folk gjør, det er at installereren inni Modules bare. Men det er kjernemodulen, og hvis du installerer den der, så forsvinner den når dere oppgraderer. Så Sites, All, Modules. Og her ser dere Administration Menu Coffee ligger allerede. Så det betyr at når du bruker Drush, eller når du bruker Drupal-grensesnittet, så havner det på rett plass automatisk. Dere slipper å tenke. Men nå gjorde vi jo ikke det, så da må vi tenke, og så må vi finne denne greien. Skal vi se. Som lå under Downloads, hadde vi puttet den. Der. Og her også kan vi sjekke. Ok, vi skal ikke laste opp den mappa med alt rusk i. Vi skal gå ett hakk opp. Og da drar vi den bare over. 20 filer, ferdig. Så nå har vi installert. Og da kan vi lukke FileZilla. Vi kan lukke alt det her, og vi går, lukker den der også. Og så går vi til Modules, og så aktiverer vi. Localization, skal vi se. Denne her nede. Jeg skal ikke slå den på akkurat nå, for jeg har ikke lyst til å slå på språk for dere enda. Det kan vi ta neste uke. Men det er måten å gjøre det på. Men som dere så, hvis dere tør å fyre opp putty, altså hvis dere er IT-studenter da, egentlig, for dere som er IT-studenter, dere skal tørre, så er Drush veldig mye mer effektivt. Og da, nei, en siste ting. Vi kan ikke ha at adresse vårt, feltet vårt er Drupal-734. For det er veldig dumt av to grunn. For det første så handler ikke nettstedet ditt om Drupal-734. Det handler kanskje om treff. Og for det andre, når dere oppgraderer da, så får dere en nytt navn. Da blir det 735. Så da blir jo alle lenkene feil. Så derfor så skal vi gi inn et nytt navn. Og det skal jeg gjøre nå i FileZilla. Så jeg starter opp FileZilla igjen. Og det her bør dere faktisk gjøre før dere installerer Administration Menu. Men jeg skal vise hvordan man fikser det. Vekk med deg. Skal vi se. Logge inn igjen. Der har vi Drupal-mappa. Som standard heter den Drupal-734, hvis det var den versjonen dere installerte. Gi den et fornuftig navn. F2. Siden mitt nettsted bare er en test, så er mitt fornuftige navn test. Ok? Hvis dere lager om treff alle sammen, så er det fornuftige navnet traf. Husk på at i mappenavn som skal virke på nettet, så bruker vi ikke æ, ø og å. Så da må æen bli enten e eller a eller ae, hva dere nå liker. Men gjør det der. Bytt ut en Drupal-734 med noe fornuftig. Og så går vi jo glad og fornøyd da, tilbake til Drupal. Det var dumt. Og det er selvfølgelig fordi at da må dere oppdatere bokmerket, eller den adressen der oppe, og skrive inn test i stedet for, eller hva noe dere brukte. Og nå er vi nok en gang ikke logget inn, for de her cookiene som vi snakket om, som lagrer at dere innlogget, ikke bare er de avhengig av protokollen, men også mappa dere er i. Så da skal jeg logge inn en gang til. Og så skal vi gjøre noe her oppe. Vi skal gå til people. Nei, skal vi det? Ja, vi kan gå til roller. Hvis dere får en feilmelding her nå, fordi at den der fortsatt peker til den gamle adressa, det kan skje.
Da må dere manuelt navigere det til der hvor vi tømmer cachen. Og da skal jeg bare gå dit. Cache, det er noe som betyr mellomlager. Nettleseren din har det, bruker det masse. Hvis nettleseren ikke hadde et mellomlager, så ville det tatt veldig lang tid å laste inn alle nettsidene, fordi at du måtte laste ned alt på nytt hele tida. Så Drupal har også et sånt mellomlager, sånn så Drupal skal gå litt fortere. Så maintenance, kanskje? Nei. Så går det. Av og til så husker man ikke. Artig. Helt jernteppe. Ja, kanskje det. Flush. Nei. Empty. Utrolig bra. Jeg prøver på. Performance, kanskje. Der er det. Performance heter sida. Så den stien dere må gå til hvis dere hvis administrasjonsmenyen din ikke virker, så kan dere enten hooke tak i Lars, eller dere kan se på denne videoen igjen og se at stien er admin config development performance og clear all caches. Når du gjør det, så vil menyen genereres på nytt. Og det her skjer altså bare den ene gangen hvor dere endrer navn på mappa. Hvis dere installerer administrasjonsmenyen etter at dere endrer navn på mappa, så slipper dere å tenke på det. Og nå er jeg ferdig. Takk for at dere hørte på, så lykke til med lab. 8 timer mulig før innlevering av obligen. Neste uke skal vi prate enda mer om Drupal, men det er siste forelesning om Drupal. Da skal vi begynne å prate om generelle ting.